Hei, er du regnskapsfører, revisor, rådgiver eller økonomimedarbeider? Ønsker vi deg velkommen til Skattedagen 2021. Mitt navn er Trond Olsen, advokat i Skattebetalforeningen og foreleser på Skattedagen til Wolters Kluwer. Skattedagen kommer til høsten rett etter statsbudsjettet, slik at du blir oppdatert på siste nytt på skatteområdet. Stortingsvalget kan føre til gjeninnføring av arveavgift og økt formuesskatt, og vi ser derfor på muligheter og tilpasninger. I tillegg blir du oppdatert på det som er aktuelle endringer for 2021, belyst med praktiske eksempler. Spesialtema i år er transaksjoner mellom selskap og aksjonær, et område som Skatteetaten hele tiden har fokus på. Det er derfor viktig å ha god kjennskap til og oversikt over regler og praksis når man inngår avtaler eller gjennomfører slike disposisjoner. Sammen med kurset får du også Skattebetalforeningens populære kursmappe Praktisk skatte- og regnskapskurs på omtrent 300 sider, som er et perfekt oppslagsverk i etterkant. Velkommen på kurs. Håper å se deg til høsten. Klikk på påmeldingslenken og meld deg på nå.